Her er det faen med bratt, altså. Dette er i hvert fall svartløype. Jeg tenkte at denne er dagtidlig. Ja, men tenk deg på ho Karlsen som har stått på ski på 30 år, da. Ja, det er imponerende, da. Heia, Martha! Ja, hva er faen med kommende, jo? Hvis det er sant at vi har stått på ski på 30 år, så må vi se det imponderende. Må være det. Skal vi vente på Helge? I tilfelle Helge brekker føttene. These things I really like. Jeg har ikke filmet. Dette her synes jeg var helt topp, altså, med kula. Man ser ikke oppe der med alt lunsj da. Man ser ikke sentrum eller. Jeg ser jo lille med på. Nei. Ja, det er så mye på der. Det ligger der. Dette er bygningen til Vinstre nede på der. Ja. De ser det i forhold til heisen. Ja, for det er ikke så mye bygninger nede på der egentlig. Det er hotellet, og så er det så mye ut nå. Mye utviklingsboliger. Uten der også. Det er sikkert en del vekk. Tenk om det hengte opp en slik skilt her med, Askelim. Ja. Hva tror du har skjedd da? Send pigs, Nordic. Ikke se kvarn. Ja. Hva da?
Dette er topper, sa Askrim. Neste tur blir alpetur, Askrim. Ja, ja, fint det. Nå skal vi prøve meg løypenett. Det er produkttesting. Ja. Så langt er vi veldig fornøyd, så vi ønsker å ha sånn tilsvarende opplegg på Filefjell. Det må jeg bare si. Yes.